Hei og velkommen tilbake til min kanal. Dette her blir en ekstremt skummel serietype greier. Som dere mange vet hvis du har vært her før, er at jeg sliter med tre diagnoser. OCD. Når jeg starter filmen her, så er jeg faktisk i behandling første gang i dag. Jeg har depresjon og angst. Jeg bruker også tabletter imot det. Men på grunn av min depresjon, så har jeg vært såpass langt nede at jeg gikk opp 7 kilo. Jeg veide rundt mindre enn det jeg gjør nå, og gått opp veldig mye på grunn av min depresjon. Nå prøver jeg å ta med orden i livet mitt. Jeg får hjelp hos de. Jeg skal ta teori nå neste uke. Kommer til å feile, men det er ingenting. Jeg skal ta oppkjøringa. Jeg og søsteren min snakker om vi skal flytte ut. Og det voksenlivet starter nå, og derfor jeg også vil forandre meg selv. Depresjonen min har gjort sånn at jeg har blitt tjukkere. Og ja. Det er veldig tabu å snakke om, men jeg veier 94 kilo. Når jeg sjekket etter jeg hadde spist mat, men skal sjekke i morgen tidlig, jeg husker. Men det var det jeg målte nærmere kvelden, hemdagen. Etter det så har jeg bestemt meg at nå skal jeg synd. Jeg har prøvd å slutte cola flere ganger. Men nå har jeg virkelig sluttet å drikke cola. Jeg har tatt ett glass i dag. Eller jeg har sluttet, nei, jeg har tatt par glass. Men det er stor forskjell fra nå enn det jeg gjorde før. Så det kommer der. I dag så fikk jeg ett glass fordi jeg har vært positiv team. Så mannen synes jo at jeg var veldig flink i dag. Og så har jeg startet å spise sunt. Vi har 5 dager denne uka faktisk. Vi spiser bare grønt og sunt. I dag hadde kjøttkaker. Det var godt. I morgen er det wok eller wraps. Det er jo masse grønnsaker, så det vi prøver på er liksom å bare lage det vi pleier å lage, men ta med masse grønt og tenke litt mer sunnere. Også, for de som kjenner meg, vet at jeg klarer ikke å gå ut med bikkja til mamma. Så det er mamma som går ut med bikkja til mamma. Men i det siste så har jeg, etter jeg satt med tablettene, så har jeg blitt mye tøffere. Jeg tror jeg på jobb blant annet. Hallo? Jeg har gått ut med leveglass. Nå går jeg hver dag. Jeg gjorde det i 6 i dag tidlig. Faktisk. Da ville han ikke gå ut så langt. Jeg tror ikke at jeg skal gjøre på morgenen lenger. Så planen er at jeg skal gå 5 minutter. Starten, og så utvide. Men på søndagen så gikk jeg liksom 20 minutter, og der kjente jeg hele kroppen, og det var veldig dumt å gå fra 5 minutter til 20 minutter dagen etterpå. Så jeg tror jeg bare tar 5, 10, 15, 20 opp til en time. Så jeg går hver dag, minimum 1 gang i dagen. Jeg drikker omtrent bare vann og litt te. Jeg spiser mye mer sunnere, og jeg er egentlig mer aktiv på en måte. Så jeg tar mye mer sakting. Og dette her vil jeg at det skal være med i reisen. Enn alt dette? Jeg har så dårlig selvtillit av grunn av magen min. Så nå har jeg gledet meg til å sette i gang. Se som en gravid mage liksom. Så nå har jeg spist kjøttkake i dag som sagt. Jeg har knapt drukket cola siden hele gangen. Og nå er det bare å fortsette veien videre. Og da håper vi at Helene blir cirka 30 kilo lettere.
Ja, og jeg kan ta årevis, det vet jeg ikke, men derfor har jeg tenkt å lage denne serien her. Og jeg vet at jeg har prøvd å gå ned i vekt for en gang før, men jeg har ikke hatt motivasjon til det. Men nå gidder jeg ikke trene, jeg går turer. Det er det meste treninga. Kanskje det går til jogging, kanskje det går til trening etter hvert. Men jeg kan ikke gå så veldig, veldig mye tur med bikkja vår de neste dagene, for han halter litt. Men jeg prøver å få til. Hvis ikke, så venter jeg til søsteren min kommer med bikkja si, og da går vi litt lengre tur. For vi skal starte å gå tur sammen. Så det blir spennende, og jeg håper jeg når målet mitt. Jeg driver nå med lappen, som sagt. Jeg har Nå er det september, og til mars neste år så har jeg drevet med lappen i 6 år. Så ca. 5,5 nå. Så det er på tide å få lappen. Og det er ikke, og jeg har ikke overkjørt så lenge bare fordi at jeg ikke klarer å kjøre eller noe sånt nå. Men det er fordi at jeg har vært veldig treg. Jeg har drevet på sjøskolen her og der de siste 3-4 åra. Men i fjor så tok jeg fullt kjør på sjøskolen. Jeg er ferdig på sjøskolen. Ferdig i fjor. Men jeg er ufattelig treg med å ta teorien. Så mandag forrige uke. Nå er det en lørdag, men mandag forrige uke som var, uke 38, så tok jeg teoriprøva. Jeg feila. Men jeg fikk, for man kan ha 7 feil for å bestå. Men jeg fikk 9. Og første gangen jeg tok teorien, så jeg fikk 9 feil. 9 av 7. Og han fyren sa at det var ganske bra for første gang jeg tar teorien. Og da tok jeg også bilde til førerkortet. Jeg har ikke lyst til å ha det bildet på bankkortet mitt også. Men hvis jeg skal be om nytt bilde på bankkortet, så foruten bildet, så ja. Men jeg fikk iallfall 9 av 7 feil. Så dagen etterpå så bestilte jeg time igjen, for det er jo 2 uker gang omtrent. Så jeg bestilte mandag om Ja, det blir neste mandag. Ikke mandag som kommer nå, men neste der igjen. Uke 41 blir det. Da skal jeg dit 9 eller et eller annet. Og bestille Nei, og ta teorien da. Og da krysser vi fingrene på at det består. Jeg øver og jeg øver og jeg øver. Men jeg syns det var mye lettere på teorien der borte enn på appen. For jeg bruker teoritentamen appen. Så jeg syns det var mye bedre der borte enn på appen. Ja, vi får se hvordan det går neste uke, da. Eller uka til der igjen. Ja, om en annen uke, ish. Jeg trenger at det går bra, for da mangler jeg bare en kjøretime med kjøreren min. Så oppkjøring. Ja, og siden at jeg har kjørt nesten i 6 år. Så for guds skyld at jeg består første gangen på oppkjøringa. Og ok, nå ser jeg at det haster med å starte å bli ille, så nå skal jeg brodere hjulet. Brodering. Og så se på, jeg vet ikke, Netflix eller Disney Pluss. Ja, jeg er en av de personene. Jeg skulle egentlig ikke skaffe det, for jeg er idiotisk. Men så plutselig bladde jeg mellom søsteren min sin. Og da bare, åh, jeg må ha. Så ja. Mens jeg har det, å si, så vil jeg fortelle en liten problem jeg har. Når jeg var lita, kort fortalt, så var vi fattige. Det var så vidt vi hadde tak over huet. Nå lever vi ganske greit, egentlig. Vi er ikke rik, men vi lever ganske greit. Og vi er 3 stykker i dette huset som får penger. Så jeg tjener litt andre uke. Jeg har jo regninger. Jeg vil ikke gå på hvilke regninger jeg har.
Mens hun at jeg tjener penger, så har jeg funnet ut at men jeg kan jo kjøpe ting og betale senere på nettet. Klarna. Så jeg har tatt betal innen 14 dager for 3 måneder siden. Og jeg har ikke betalt det tilbake, og jeg gjør det konstant hele tiden. Sist gang jeg gjorde det nå var nei, den starta denne uka her. Og det er utrolig utrolig pinlig, fordi at jeg det har blitt så mye regning i at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med meg sjøl. Så nå hjemme så har jeg tatt en avtale at jeg skal nedbetale i år. Men det er utrolig pinlig, og grunnen til hvorfor jeg har gjort det, fordi at jeg har ikke fått au. Som sagt, vi har ikke vært så veldig rike. Og når jeg var liten, så var vi fattig. Og nå er vi flere i det huset som tjener penger, og da blir det automatisk at jeg gjør det. Og jeg klarer liksom ikke å stoppe, men nå prøver jeg å stoppe, og au! Og prøver å betale absolutt alle regninger, for jeg bestiller noe mer, og da skal jeg aldri bruke mer. Betale om 2 uker. Så jeg prøver å lære søstera mi at hun burde ikke gjøre det. Hun har gjort det 2 eller 3 ganger, men hun betaler så fort hun får penger. Det gjør ikke jeg, fordi at jeg bruker også penger på mat. Tina har mindre regninger enn meg. Men jeg betaler også mye for mat annenhver uke. Og andre regninger. Men nå skal vi ha fokus på at jeg skal betale ned regningene mine. Så jeg får eller betale disse regningene. Så jeg får hjelp med noen regninger. Nesten halvparten av regningene mine annenhver uke, liksom. Og det er jeg utrolig takknemlig for. For da kan jeg nedbetale. Og så kommer jeg aldri til å bruke Klarna igjen, håper jeg. Det er sånn for planen, men jeg veit ikke helt hvordan den blir, og ja. Så det er for det som planen nå, da. Så det er veldig pinlig å si det, at jeg har havna i den krisa. Etter at jeg har kjøpt mat til kanina. Altså, jeg har råd til mat til kanina, men istedenfor å kjøpe dritdyrt på Heller kjøpe f.eks. til pellets, da. Så kjøper jeg heller på nettet. Ja, kattematen den kjøper jeg direkte på butikken, da. Det er ikke så dyrt. Men hvis jeg hadde mulighet, så hadde jeg gjort det der òg. Og det er ikke fordi at jeg ikke har råd. For det har jeg. For man må ha råd når man har dyr. Men jeg føler at det er liksom mye lettere. Noe det er ikke det. Det bare føles sånn ut. For nå har jeg en del penger overs her. Så med klærne her er jeg fra det. Så nå skal jeg nedbetale det. Og så skal jeg aldri mer gjøre det igjen, håper jeg. Kryss fingrene. Veldig pinlig å si det, men sånn er det. Og jeg er ganske åpen person. Så det er første gang jeg forteller det noen andre enn mamma, søstera mi og bestemor. Men jeg skal ta tak i det, så innen står så kan jeg starte å kjøpe ting direkte fra lommeboka mi. Ja. Mamma dyr. 3 dager siden jeg tok teoringen. Det gikk ikke bra, men jeg fikk mye feil. Forrige gang fikk jeg 9 av 7. Nå fikk jeg mer. Men grunnen til hvorfor jeg fikk mer, var fordi at i helga så hadde jeg en litt sånn dødsfall her hjemme. Han døde fanget mitt. Jeg har ikke gått helt inn på det, men jeg så veldig dårlig, og jeg har slitt ekstremt med depresjon hele uka. Så det er noen grunn til hvorfor det gikk så dårlig som det gjorde.
Nå har jeg bestilt ny teoritime. 19. oktober, klokka 13:30. Og forhåpentligvis så består jeg da. Ja, og forhåpentligvis så har jeg bedre psykisk enn det jeg var. Eller er.